Lenger oppe i bilen står en mann med et helt annet. Hva tenker du om at de ikke vil høre på det du har å si? Men det er jo bare sånn det er. Det er muslimene. De vil ikke høre på argumenter. De vil bare bruke en bøllet opptreden. De vil ikke høre på opplysning. De vil ikke ha noen informasjon. Men er det alle muslimer? Ja, det er alle muslimer som er indoktrinert. Og som er... Er alle muslimer indoktrinert? Ja, alle muslimer er indoktrinert. Er du også muslim? Nei, men du er muslimvenn kanskje. Er det noe galt med det? Ja, hvis du har samme oppfatninger som muslimene, så er det galt. Så kommer demonstrantene fra Grønlands torg til Egertorget, og politiet må gripe inn. Ingen rasister i våre gater! Ingen rasister i våre gater! Bare, bare! Til slutt dannet politiet jernring rundt Tumyr og hans meddemonstranter.